Takk for at jeg fikk lov til å komme hit denne gangen som KS-leder. Jeg treffer jo samkommunen i andre sammenhenger og kommunestyret i Verdalen. Så det er litt mange hatter, men hovedsakelig skal jeg prøve å ha på meg KS-hatten. Jeg synes det var interessant å høre på Oddbjørn. Det ble jo veldig greit hva temaet i kveld skal være. Det må jo bli å snakke mest mulig støkt om Steinkjer. Men Levangsbyggen er jo ferdig med å snakke om Verdalingene, og Verdalingene er ferdig med å snakke om Levangsbyggen, så vi hyr Steinkjerbyggen opp. Ellers er jo det denne utgangspunktet og mye til den diskusjonen som har vært det siste tre kvart året, det er jo NIVI-rapporten, som fylkesmann og KS var i lag om å bestille. Og da var det jo ene grunnen til det, var jo det at vi så at hele Nord-Trøndelag bestod av utrolig mange ulike former for samarbeid. Og det gikk på kryss og tvers i hele fylket. Så når den ble lagt fram i første rapporten ble lagt fram i mai i 2012, så har de klart å finne fram til at det var 218 ulike samarbeidsformer i Nord-Trøndelag kommuner imellom på oppgavetjenester. Så det er krevende å være administrasjon og politikere til å klare å holde styr på alt det ene. Men så ser vi jo det som en Oddbjørn var inne på, at det begynner å bli mer og mer regionalisering og mer felles samarbeidspartnere. Det holder på å posisjonere seg til 6 regioner. Men så er de helt fast i denne regionen da, fordi at det skjer jo sånn som Stjørdal, Værnesregionen, de jo til og med seg kommuner fra Sør-Trøndelag. Og så ser vi at Leksvika holder mer og mer inn mot Fosen. Og så oppe i Namdalen så gir vi jo også Osen som trekker inn fra Sør-Trøndelag og inn i Nord-Trøndelag. Men den veien går det. Og så kunne vi nesten si det at Nord-Trøndelag er egentlig delt på to deler. For i utfordringsbildet vårt, fordi at vi sier jo at vi som bor i Norge er født på den grønne grena. Det er kanskje ikke Nord-Trøndelag som er den grønneste grena i Norge. Men i Nord-Trøndelag så er vi som bor i Innherred på den grønneste grena. Det er absolutt enklere med de utfordringene som vi har i Innherred enn hva de har i Namdalen. For Namdalen, det har de en kjempeutfordring i forhold til befolkningsutviklingen og avstanden. Vi har mulighetene på en helt annen måte enn Namdalen har. Det som når vi er rundt som KS-leder for å besøke en del kommuner, pluss at vi gir jo samlinger der at ordfører og rådmenn er. Og en kan se det at det varierer ganske stor del i fylket. Det varierer veldig i forhold til hvor driv det er i samarbeid. Oddbjørn var inn på Værnesregionen, og der er det en sånn driv at politikere vil nesten ikke være med. KS. Og de er i motsetning til det samkommunen på mange måter var. Det er at den danner samkommunen, og så legger den oppgaver inn i samkommunen, så er det motsatt på Værnesregionen. De ser oppgaver, og så ser de bare, vi må løse dem, og vi løser dem i lag. Og så kommer politikken langt tid etter. Og det er først nå, i siste året, i 2012, at de begynte å ordne politiske nemnder til store oppgaver som de løser. De gir DMS til at de behandler mange pasienter, felles pasienter, Nord- og Sør-Trøndelag. Og det er på IKT, og det er på barnevern, og det er på utrolig mange oppgaver de løser i dag. Og så er de så klare på at henne hen er måten vi løser på. Stjørdal er så klar på sin rolle som den store motoren i samarbeid, og er klar på at de er nødt til å røyse som den store aktøren. Og det er de, både økonomisk og med ressurser hennes.
Og så er småkommunene helt klare på henne her er alternativet. For ellers har vi vært nødt til å sli oss ihop med de andre kommunene. Vi har klart oppgavene som vi løser. Det er jo i motsetning, kan jeg se på mange måter som vi har gjort på samkommunen i Levanger og Verdalen. Det er at vi bestemmer oss for å løse noen av oppgavene vi har, så danner vi en samkommune. Vi ordner en politisk komité, og så legger vi inn noen ting. Men vi har foreløpig så har vi torsdag lagt inn de store tjenesteoppgavene. Vi har kun den administrative tingene. Og er skeptisk til det. Og da er det, kan en høre et annet argument enn det som de bruker i Meråker og Stjørdal og Selbu. Det er det at hvis at vi legger inn for mye, så er det starten på en sammenføring. Og det er ikke det vi ønsker. Så det er litt forskjellig ståsted vi ser rundt omkring. Eller som vi også hørte i en annen kommune vi var på besøk, der at ordføreren sier det at jeg ser bare positivt i samarbeid, og hvis det i ettertiden noen gang viser seg at det går så bra, at det blir helt automatisk med en kommunesammenslåing da, ja, så hva da da? Er det noe trussel? Det er, Arne Oddbjørn var inne på det med store oppgaver som kommunene har. Og de siste perioden er jeg overbevist om det som utfordrer kommunene aller mest, det er samhandlingsreformen og den store plan- og bygningsloven som kom. Skjer det at kommuner som er små med liten administrasjon, de har kjempestore utfordringer i plan- og bygningsloven. Fordi det krever så mye, og det er samme lovene og samme reglene som gjelder i hver en kommune. Og hvis ikke det blir ført, så blir det da fylkesmannen som må ta tak i det. Og det er jo det første fireårsperioden med det nye planverket, der at alle kommunale planer skal være rullert og gått gjennom i løpet av den fireårsperioden vi er i nå. Og det skal jo bli spennende å se hvordan de småkommunene kommer i hand med det. Men der også er det jo utstrakt samarbeid da, rundt omkring. Sammenhengsreformen, den ble jo sagt når den kom, at her må de samarbeide. Her må de ha befolkningsgrunnlag på ca. 30 000 for å klare de oppgavene som kommer. Og foreløpig så, som KS-leder så sitter jeg litt og venter litt på at kommunene skal skjønne hva det egentlig de skal gjøre. For det virker litt som at når vi klarte å gjennomføre de avtalene som skulle skrives med helseforetaket, så var samhandlingsreformen mye gjort. Og det var derfor vi skulle sette oss inn i det her 6 regionene som samarbeider i lag. Og så kommer vi så fort vi kommer til oppgaver som skal løses, så ser vi at det her samarbeidsregionene røkner. Da begynner kommunene å skal løse oppgavene hver for seg. Og det synes vi er ganske spennende, og er litt bekymret for hvordan det skal gå fremover. Klare de ulike små kommunene å håndtere øyeblikkelig hjelptilbud og alle andre ting som kommer. I forbindelse med pasientforløp som skal være på hver enkelt diagnose fremover, og med rehabilitering og med krevende pasienter. Det er også spennende med innherredsområdet samlet. Jeg er overbevist på at hvis at vi har klart hele innherredet småbyene, klart å samarbeide mye mer, så har vi virkelig et mye bedre bo- og arbeidsområde. Da må vi se på mer overordnet ting. Om det skal være en politisk nevn for å klare det, eller hvordan den skal organisere, eller om det er ordføreren og len som skal klare den jobben, det er jeg litt usikker på. Men det er jo veldig klare signaler, for eksempel fra kultur og idrett, som sier det, hvis at de klarer å bli enige i flere kommuner i lag,
de interkommunale anlegg, så er vi røys med å delfinansiere. Men vi må se på området i lag. Og klart hvis at vi på Levanger, Verdalen og Steinkjer har klart oss å sagt det. De skal få ishall, de skal få idrettshall, de skal få friidrettsbanen, og de skal få kinoen, og de skal få kulturhuset og teater og hva det nå er. Men at vi er røys i fordelingen og ser det at det henne igjen er et felles gode for hele regionen. Og jeg spør, jeg føler jo meg sånn innherredsbygd for at jeg jobber jo på Levanger og bor på Verdalen, og vi er sammenspleset på arbeidsplassen. Vi er egentlig herd om herd med Verdalinga og Levanger, og når jeg bor på Levanger på arbeid, så var jeg jo automatisk at den er den du kan mobbe, for det er en Verdaling, og det er jo snudd drastisk i løpet av noen år, med veldig respekt for hverandre. Men jeg spør deg som kom flyttende fra Stavanger til Levanger med familien sin, og så spør jeg, hva synes du, hvis du skal få opp på kino, er det viktig at kinoen din, nå tar jeg lite spørsmål til Levanger da, er det viktig at kinoen deres er på Levanger, eller synes du det er greit at du får til hverdagen? Veldig greit at du får til hverdagen, bare for en bra kino. Og sånn er jeg overbevist om hverdagen er. Det er veldig greit å få til Røsta og svøm på en langbane der. Bare vi får den i noen lunge nærhet. Og det at vi drev goder av hverandre og er reis til hverandre, tror jeg er kjempeviktig. For å få til et godt samarbeid, så ser jeg det at det er veldig avgjørende med reishet. Og det er det du opplever når det skjer i verdensregionen, det er en kjempe røyset. Og det er det jeg synes jeg skjer mer og mer i innherredskommunene, som de vil kalle seg på Steinkjer, Verran, Inderøya, og nå Snåsa mer og mer. Det er en veldig røyset til hverandre, og det at den unner hverandre suksess. Det må også være tillit til hverandre, avgjørende, og respekt for hverandre. For er den tingene på plass, så holdt det. Alt ihop det du vil gjennomføre, det må være i administrasjon, er det kjempeviktig at dem som samarbeider har felles mål og felles vilje til å nå målet. Men det er også like viktig at politikken er hy som å felles måler og felles vilje. Så i forhold til Levanger og Verdalen, så tror jeg det er et spørsmål om hvor stor vil vi egentlig bli? Vil vi vokse mye mer? Vil vi være motoren i Nord-Trøndelag? Eller synes vi det at vi skal være tilfreds med sånn som vi er? Vi er jo ganske godt. Vi får jo veldig bra skuddsmål på brukerundersøkelser og på borgerundersøkelser. Folk er fornøyd. Men skal vi stå over og si det at nok er nok? Eller vil vi bli enda mye bedre og mye større og mye bedre motor? Og da vil jeg jo sammenligne litt med Trondheim. Trondheim er jo motoren i Midt-Norge. Jeg tror alle dem får tida sett å si det, at nei, nå er vi stor nok. Nei, nå vil vi ikke utvikle oss mer. Det er en kjempe utviklingslyster. Og den bør vi være med på, og den bør vi være en god konkurrent til Trondheim på. For Trøndelag. Og det er overbevist om at vi gir mulighet for, hvis vi vil. Men vi må tørs og vil, og så må vi tørs at vi kanskje bommer noen ganger opp. Kanskje må vi være litt modigere på å prøve noen ting, og så vise seg det ble kanskje ikke helt rett. Og kan eventuelt gå tilbake litt, men å tørs tingene, og så se på mulighetene, og se på oppgavene vi faktisk skal løse. Fordi Oddbjørn er overbevist i rett, det er, vi har
innbyggere som kommer til å kreve gode løsninger. Og når de skal velge seg en plass de skal bo, så ser de på gode løsninger i helse, gode løsninger i oppvekst og gode boforhold. Og der gir vi en kjempemulighet på innherret. Takk for det.